Vi bygget et 9000 kvadratmeter stort bygg for PostNord sin avdeling i Bergen. Og det bestod av over 70 porter og lasthus med tilhørende kontorer i andre etasje. Største utfordringen var fremdriften. Skrev kontrakt i mai og skulle fullføre bygget i løpet av samme året. PostNord skulle inn 1. februar. For å få det til, så måtte vi søke brukstillatelse før jul 2021. Vi startet med stålmonteringen midten av september, og vi sendte inn brukstillatelse uke 51. Det vil si fra starten av stål til ferdig bygg var 13 uker. Kan du si at jeg hadde lyse krøller før vi begynte prosjektet?